Det var en stor en. Den stor, altså. Mye mygg. Der, Frode. Der var den oppe. Mm, ikke langt unna her. Ja. Da skal vi gjøre et forsøk med denne her. Jeg ser som den tar noen klekker enda. Men jeg prøver denne først. Og så ser vi. Det har vi kommet til å fiske på, I hvert fall den store der ser ut som en har. Men vi nerver, altså. Jeg skjelver, jeg. Ja. Nå jeg klar. Å, fy faen, jeg må ha på med blodet. Jeg har funnet... Endelig funnet jeg elvet vakre. Mm. Ikke jeg plomstor. Helt jævlig bra. Perfekt, der får du den. Jeg ja, brann litt inn. Der har du den. Det var liten her. Ja, den var liten. Ja. Der, ja. Men du har det I hvert fall. Da, da tar den denne veien. Ja, da prøver vi den å flyte. Det blir litt kort. Ja, men la den flyte da. Der. Nei, men! Det var bra omtatt. Den var mindre. Ja. Der per. Perfekt. Den perfekt. Nei, nei, liten den nå. Ja, men han flytter, først han flytter. Nei. Jo da. Nei, det ikke. Ikke. Ta rolig da. Så, der tar han. Nei, ja, det ikke enda. Å faen, jeg zoomer inn. Jeg stresser jeg også. Det, ja. Jeg zoomer, jeg plutselig starter på full zoom. Langt ut I bursen. Jeg har det, ja. Ja, gratis, Søren. Ja, godt da. Ja, da har vi en dørflø her. Det den jeg skal prøve, ja. Litt mørkere. Litt ødelagt, ja. Vi får bare gå ned for en bajetype av messa din. Der, Frode! Oh. Han slo ikke helt over. Ja, det var det. Bare lang gå, lang gå. Kan han flytte seg helt. Perfekt. Å du, den stor den tror jeg. Og såpass, ja. Det nærmere kilo, nærmere. Det tror jeg også. Det var den bakvei sted, det Det var den, ja. Rett ut av det her. Mm. Han sitter akkurat I munnvika, den kroken. Må ikke... Hold det foran, jeg tenker på kroken mye. Strek, ja. Nå så jeg mye bedre. Ja, den veldig pen. Den veldig pen. Ja, da så. Nå, André, André, følg med. Ja, det kilos. Det kilos. Herlig! Herlig! Gratulerer! Takk, takk. Ja, han mønner ikke da på. Det kilos, ja. Ja, kilos, ja. 1,1. 1,1? Ja, nå er det noe mer. Glimrende, da har vi kilos. Her må vi ta bilder, da. Det var flott, ja. Herlig, gratulerer. Yes. Takk, takk. Ah, deilig. Digg. Deilig. Endelig. Ja, det satt han. Satt han. Jeg tipper 1,3, 1,2.
så tung av, vet du. Ja, ok. Det var lett. Ja, det var lett. Ja, det var lett. Ja, ja. Jeg lette å sykke mer av den.
Den ja. Er lekker. Det ikke mye liv igjen. Ja, tar jeg. Den ligger du nå? Det to stykker til. Jeg har den. Ja da! Den er pen, ja. Ja, han er pen. Er det ørret, eller? Jeg så en tok. Jeg synes du så ut med ørret, ja. Den stanger litt som en har, men er ikke det? Jeg så en tok. Ja, ja. Flott. Hvert, oi! Den er pen! Filmer du? Ja. Hæ? Du tok, ja. Med en gang. Lying awake last night, thinking about all the time we spent together. Fy faen! Å, den er! Å! Den er svær! Nei, jeg filmer deg. History. My family and friends, they just don't understand how much you mean to me. Yes, yes, da. One day. I see the couple. Den klar til å reise. Takk skal jeg filme. Skal du legge det? Den ikke skulda. Den den inne på, ja. Dette en killer. Jeg viser den frem. Tok en... Skal vi egentlig ikke vise frem denne da? Ja, det gjør ingenting. Greit at noen får vite ditt hemmeligheter. Ja. Men de vet ikke hvor de er. Ja, det er helt vanlig. Nei, jeg digger jævla, jævla elva. Men du, det noe som vaker på deg. Nå det ordentlig mye vandring på fisken, da. Han har kommet mellom beina. Jeg så det. Du sa han er pen, altså. Den digger. Den digger jeg, vi. Konge. En har. Å, den stor! Ja, den stor! Ja! Det kilo. Den kilo. Den så liten. Du kan ikke kaste på denne. Den så liten. Nei! Jeg så det! Jeg så det. Åh, nydelig. Kom igjen, denne får du. Ja, den nydelig, André. Den stor. Oi, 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 oi. Herlig.
Har du den? Nå har du den! Nå har du den! Vær forsiktig, ikke gå lenger fram! Å, herregud, kjæringsøn! Der ja! Ja da! Herlig! Kom inn uten den, Karle! Ja. Så god som en kule! Jeg står det. Å, den kilo. Han kilo. Den ja, fy faen! Ja. Herlig! Yes! Han vært fastbrukende. Fantastisk. Der, ja. Ja, der har du den. Nydelig jedre. Herlig. Bra jobba. Dette var ikke den fisken jeg så, for å si det sånn. Du så det masse ut. Den over kiloen her. Ja. Han var på 1,1. Det er alle kiloene i dag. Ja. Herlig. Danica! Fy faen, flua si det. Dead Queen. Oh. Fy faen. Så svær altså, André. Mm. Det er lang, da. Jeg synes den var så tynn. Den er ganske god. Det er noen Danicaer inne der. Vi har jo sett at den har tatt i hvert fall en 10 stykker. Sitte og glist. Nå kommer den. Og så 1, 2. Denne her er slett. Poppes, denne går ganske fort ut av det. Hæ? Flott det her. Takk for at du er til. Holder den litt grann her. Det er svær altså! Står den fint, eller? Film så lenge du kan, da. Og der han går oppover, da. Ja da! Det var godt. Ja, det er den lettesten over. Ja. Alle fått én fisk hver over kiloen. Ja. Det er bra. Da har vi liksom... Den første fisken jeg tok også, da. Sånn. Fy faen, den blua er god, ass. Funker denne der? Den funker så jævlig fett. Heng og dingle, det var ikke lysbløyt, men... Ja, ja. Han skal henge til lufting en time, da. Ja, det er jo... Faen på en elv, gutter! Hæ? Fantastisk. Er det en elv som faktisk kan gi oss kilo hos alle mann? Så er det her. Så er elva her, på en og samme dag? Ja. Vanvittig. Også sånn som han gikk, da. Ah, ja. Han brukte jo strømmen for det var verdt, da. Ja, fy faen, denne der visste hvor den skulle gå igjen. Ja. Og la han seg, han da. Med tvinna snører rundt kroppen og la seg strømmen. Du hører glink, glink, glink. Ja, ja. Han la seg på rundt for å prøve å løsne kroken. Fyttekatta. Det er en... Så ser jeg hva vi fikk på, da. Og se på Danica. Nå har det skjedd noe. Det er Danica. Jeg synes det klikker mer nå, da. Se på. Jeg gjør det. Se på den svære greia her, da. Mm. Denne tok inn. Oi, vent litt. Der, ja. Den er svære greier. Hva skit. Må være digger fisk for å ta den, vet du. Må være digger fisk for å ta den, vet du. Jo, den var liten, vet du, å kaste på. Den skal bare rase mellom. Faen, skal jeg gidde kaste på den, da? Den var liten, jo. Ja, men det var ikke den jeg så. Nei. Men det sa du før du så fisken. Men så så jeg at det var en som vakka helt innunder innunder trærne der. For det var ikke den samme fisken som var lenger ned. Nei, men vi sa jo det, Frode. At det må være to fisk der. Ja. Og den som er helt innunder busken, den tok jeg. Den, ja. Ja. Gratulerer. Gratulerer.
Takk, takk. Gratulerer med kilosfisk. Takk. Gratulerer med kilosfisk. Takk. Gratulerer med kilosfisk. Takk, takk. Oi, oi, oi. Ja. Åh, det pen, ja. Ja. Ja da! Woho! Herlig! Kilos dette. Yes, gratulerer. Det var på tide. Ja. Den for du, ja. Akkurat kiloen, ja. Pent. Pent.